Hva heter du da? Alvin, 7 år. Og du står på? Snø. Ja, jeg blir jo vant til det, men det er litt rart. Tuta sånn. Og så prøvde vi å sprute på treneren. Andreas tok Cork 9. Jo, jeg tror det. Har dere fått noen nye venner på snø? Noen. Hvem da? Mange. 3 runder. Rundt. Og så tar han i tillegg backflip samtidig. Den er syk. Den er vrien. Ja, det kan du si. Hva skal dere ta det? Ikke før jeg er 10 i hvert fall. Hva er det du skal bli når du blir stor? Bank. Hvorfor det da? Fordi jeg har mye penger til at jeg kan kjøpe. Men jeg tror at jeg skal kjøpe hus først. Jeg skal ha rom, kjøkken, TV, balkong, badekar, do og dør. Selma. Selina. Er dere bestevenner, eller? Ja. Ja. Og hvor gamle er dere? 7. Jeg er snart 8. Jeg har lært meg å kjøre litt bedre baklengs. Man må egentlig bare se bakover når man kjører. Ja, får man det egentlig til. Ja. Hva er liksom målet denne sesongen da? Switch backside 540. Ja, switch backside. Frontside 540. Ja, har du lært noe nytt her på snø? Egentlig så har jeg bare blitt litt modere, det er egentlig alt. Og så har jeg lært noe til det her. Ja, det lærte vi jo.